All right. Alt er klart. Og vi begynner. Jeg tror jeg aldri har sett den matchupen her. Puff var jo. Nei. Nei, det er få puffs i Europa generelt, eller egentlig overalt. Basemage har jo gjort det veldig bra nylig, men jeg har aldri sett den mot Vario. Vario er ikke så veldig populær i USA for tiden akkurat, så... De har veldig mange fellestrekk, da. Ja, veldig. Så de skriver Vario er god puff, det er en måte å si det på. Ja. Høy air mobility og god aerials. Ja. Og se der, fin pounds. Fint spørsmål. Weak to grab, ja. Puff bread and butter. Sitt mye av det for base mage. Prøver å plukke opp bak med begge trakker i salaten. Oppi prøvde å chompe der, ja, men spiste... Ja. Det er litt interessant med bak, at chomp alltid prioriterer bak. Så det er ikke en mix-up du trenger å være redd for i nærheten av bak. Det er også veldig lett å plukke den opp med et UL med tilt. Utenom opp tilt, av lenge. Ja. Ah, ser ganske jevnt ut til nå, egentlig. Litt høyere på Whoopi, men han kommer til å dø mye senere også. Jeg tror han ville ha en tech-situasjon på plattformen, det. Ja, det var hensikt. Det er Sing er best på, men også Whoopi spiller det safe, og jeg tror ikke han er helt sikker på hvor god tid han har på Punisher Sing. Jeg vet ikke selv heller, men du må jo time det, det er jo ingen shieldstone eller noe, så du kan buffe noe, så du må liksom... Ja, og det er ikke kontinuerlig hitbokser, da. Det er multi-hit. Ja. Det er sånn tre hits som er forskjellig timing. Bra. Fikk drifta vekk fra den singen. Ja, bra chomp. Ja, det er det. Ja, det er utrolig praktisk. Jeg kan se for meg det er vanskelig for Puff å komme av ledge. Vanligvis har han jo privilegier med Rising Aerials, men... Chomp, bare denier det. Ja. Nå skal vi se nå om han klarer å ta stokken tilbake, men... Så jeg tror vi bare spiller veldig passivt nå. Prøver å lande kanskje med Aerials. Og det er oft på deck. Jeg skal ikke så mye tid. Tiden flyr. Noe annet som man ikke ser så mye i matchupene er jo edgeguarding for Puff. Vario kan force høye bikes som... Jeg tror ikke Puff kan gjøre så mye med. Nei, du kommer ikke fort nok høyt nok, tror jeg. Så vi så jo litt en interaksjon med bike tidligere. Jeg anbefaler å ikke kaste bike, bare ha den på banen. Så er det i hvert fall en sjanse for å få den win condition. Tomahawk grab, ja. Fikk en... Ja. Ingen pommels hadde kanskje drept med pommels. Oi, det drepte meg husk. Fin hashtag. Litt overrasket. Ja, det er bra. Venter på max range. Vet hvor god drift Puff er. Ja, og den down air er en huge reward hvis du treffer på lapprosent. Den kan loop inn i seg selv. Kan loop inn i seg selv, ja. Ja, venter på reversal hele tiden. Veldig tålmodig. Og nå har han en win condition her for neste stock, men han har lyst til å spare often. Ja, selvfølgelig. Jeg vet ikke om han har noen war combo på denne prosenten uansett, egentlig. Nei, for Puff, nei. Ikke mye, ikke noe lenger. Hei, Lancelot! How's it going? Lance. Var det en backer som tok støkken? Nå spør det godt. Det hadde gitt mening hvis det var det. Jeg så ikke det var en aerial i alle fall, så jeg regner med å være backer, eller kanskje en strong floor der. Ja. Nå gjør jeg det forsiktig. Nå, alt som skal til, er en weak near. Landing up er litt vanskelig å lande i matchupen, men... Skal vi se? Åh, pande vekk! Jeg lurer på om det kanskje var mye simpelt, men... Kanskje? Det så ikke ut som... Ja, litt off the mark der, ass. Ja. Han prøver å få han. Åh, han prøvde seg på... Ja. Er han død? Ja, han... Ja, det er Puff. Love Blast Zone. På plattform. Fully charged up smash. Ja. Skal vi se. Nå pleier jeg på det. Solid start for Whoopi. Men... Jeg synes... Jeg kan også putte opp en fight. Jeg spilte bra. Ja, det var bare... Det er bare det... Får det første killet, så viktig. Ja. Og jeg håper ikke han føler at han føler tvunget til å approache på grunn av waft. Yeah. Var jo for waft uansett. Vi så jo det, det gikk jo ikke et stock engang, han fikk waft. Skittet. Så det som heller gjelder er å unngå setups, og det synes jeg han gjør en god jobb på. Ja, det er jo puff, det er vanskelig å kombo puff til waft, garantert. Ja, hvordan lander du liksom setups? En annen ting er jo at det er litt akkurat å kombo add og shield puff, som er noe Vario vil gå på. Ja. Med insane air speed, og så pancaker puff veldig hardt også. Ja, det kan jeg gå på. Spesielt hvis du bruker crouchen som antar jeg også godt kjent med. Veldig fin punish på pound der. Får faktisk hoppe med up air. Jeg tror ikke det troffer hvis han er vett grounded, men igjen, Puff har lyst til å være i luften. Ja. Jeg var veldig patient her. Jeg får den første hitten, men jeg har reversed la. Ja, late pound er så skummel, ass. Det er safe på skjold, pluss på skjold. Viktig call out.
utrolig bra. De sier det er Varios verste move, men det er fortsatt et veldig bra move. Du bare det verste? Nei, verste aerial blir det vel. Verste aerial, ja. Jabben er definitivt litt mindre impressive. Ja. Det er det eksisterende liten tvil om. Forward smashen. Down smashen! Ja, det er. Jeg liker det. Jeg er en Rikos-fan. Dekket mange options. Hvis det var litt nærmere kanten, så hadde dekket alt. Akkurat neste tida. Litt feil drift, tror jeg. Jeg vet ikke om han var redd han ville bli støkk unna. Kanskje. Unna smashen, så han driftet litt langt ut. Mm-hmm. Eller kanskje den accidental be reversed. Det kan jo fort skje det. Det er meget mulig. Reagerte Skjold med en gang. Fin grab. Virkelig prioritere central stage, jeg synes det er... Nå er det F-tilt... Ja, F-tilt walling. Det var 3 F-tilt opp rad der, og back here også, jeg vil ha kill. Det er tydelig hva jeg vil ha. Han er på top stage! Ja, men... Men overlever han? Det er... Jo! Nei! Nei, okay. Han kan ikke overleve det, tror jeg. Men det var jo veldig verdt det, selvfølgelig, da. Ja, for det er jo lest dere nå. Damn! Ja, altså, Rikos var på 80, og Whoopi var på sånn 30 når han ble truffet der, så... Ja, men tenk hvis han er klart til å beholde stokken også, ja. For chip damage. Er det nedgeguard da? Ja, ok. Bra dodge til kampen. Ja. Bra awareness for... Det er ikke åpenbart, for kameraet er jo ikke der, så du må liksom vite akkurat hvor du skal. Mhm. Og en trade der. Forza en Avery Corwin, han får det. Nere, ja. Han har en liten lead nå, men der kommer... How oft? Forrige game så kommer du på første stokken, nå kommer du på treet. Ok. Nice. Ja, bra kamera. Ja, DIOA også. DIOA. Muligens er det drept, eller puttet i en veldig god situasjon likevel. Wins Braille. Melee er dessverre over. Ja. You missed it. Mm. Check out the mods. Kira slo kusser da, 3-1. Ja, det så ganske even ut når jeg sa, men Kira hadde vel noen fordel. Pyre mot Kira nå, for top 8. Så Kisen mot Bollefar. Bollefar slo seier på 3-1, ja. Så det er nå Kaba 2-1, og så vinner han etter meg. Color Tyland og siste resurs. Ok. Skal vi se. Stor åpne. Det er så mye damage. 54. Banen her er veldig bra for Wario. Det er lett å få reversals ut av hjørnet med Nair. Og du har den store plattformen hele tiden som fungerer som en combo extension. Zero to death right there. Nå er det vanskelig for Rekos. Derfor er jo en karakter som... Her begynner vi. ...sliter veldig med approachet. Jeg tror hun ville ha reverse hit på downet der. Nei, han prøvde å kunne break him arrest. Ok. Skjønner. Lurer på om han kanskje ikke kunne gjort en kraftig opphandling med landing up eller noe, men ja. Jeg er jo god prosent for det. Og lower ward, men F-smash. Ja. Jeg tror han mashet. Ja, jeg tror han påkom ut. Det tror jeg har vært vanskelig å få noe mer enn det. Det var litt å si hva treff av Signe for også. Ok. Ja, om det får tid eller litt liksom. Kommer med hard reads. Nå er det harde reads ut og går. Og slipper under med biken der. Ja, det er også et privilegie bare å ha på disse barna her fra Animal Crossing. Kan recovere lavt. Ikke sant. Puff kan arguably gjøre det samme, men det tar litt mer tid. Okay. Det er ikke dash-attack. Ja, det er ikke dash-attack, faktisk. Jeg tror det var kanskje litt søstig. Jeg tror kanskje Lydia er opp og ut for å unngå dash-attacken, men... Jeg tror ikke Puff kan slippe unna det heller, sant? Nei. Mange som ikke vet det, men Puff har faktisk veldig treg air dodge. Som frame 4 eller 5. Ja, ok. Så det er... Og så har han treg double-up, så... Ja. Utenom driften hennes, så sliter han litt med å breake combos. Bra air dodge til ledge. Det er ingen edge guard på Rikos denne gangen, og nå er det... Rikos som er tvungen til approachet. Ja, han må... Flere mirakler. Waften er rett rundt hjørnet, hvis ikke han har det allerede. Landing. Det er litt vanskelig å få de komboene på Puff, ass. Bommer akkurat på den forholdningen. Det hadde vært game, tror jeg. Midwaft hadde drept på den prosenten. Ja, der kommer forholdningen på det samme. Vet hva han vil ha. Smart er ikke å støffe ut hoppet. Vario viser ofte intensjonene sine med å gå for å lande på deg med Puff. Vario pancaker den backhjørnen ut av skjold, og... Fortsatt ikke får killen. Backthrow! Ja, jeg liker det. Upthrow dreper vel snart nå, tenker jeg, så... Gjør det det? Ja, han drepte jo nesten forrige gang. Waft? Det dekket de fleste options. Veldig clean. Ja, clean... Clean trener. Litt mer spillig. Skal vi se, Elgato skal... YouTube. Er det bra?